dere! Nå er det en ny videoblogg herfra igjen. Og i dag så tenkte jeg å prate litt om veien til suksess, eller gjøre folk bevisst på hva man trenger for å lykkes i det man driver med. Og ha en plan på ting, og kartlegge, og ja, liksom bare danne seg et bilde på det. Så i dag så skal jeg fortelle dere litt om hvilke ting jeg selv ser på som er viktig for at jeg skal kunne nå målene mine, og for at jeg skal oppnå suksess. Så hva er det som da er viktig for meg? Når jeg nå går videreutdanning, så har vi enda mer vekt på enn fra trener 1. Det med å bruke forskjellige verktøy til å gjøre utøveren mer bevisst på det. Fordi jeg som trener er ikke bare den ridelæreren eller instruktøren ute på banen, men man har også så veldig mye mer rundt. Altså oppfølging, veiledning, nesten litt sånn hobbypsykologer. Så vi som trenere får utdanning i et større bilde da, enn kun det som skjer utpå der. Så det skal jeg snakke litt om i dag, en liten del av det, hvor jeg skal bruke meg selv som eksempel. Så håper jeg at kanskje dere der ute også bruker litt samme metode til å tenke gjennom hva skal til for at jeg skal lykkes. Her har jeg da satt opp et lite kart som viser hvilke ting som jeg selv mener jeg trenger for at jeg skal nå målene mine og oppnå suksess. Så da skal jeg gå gjennom hver enkelt av disse punktene. Det ble faktisk en god del. Det var litt interessant å få det liksom svart på hvitt at det var faktisk ganske mye. Mange flere ting enn jeg hadde tenkt. Så da starter vi opp med startplanen her i Ida Louise Sandvold på EVA. Jeg kan ikke svare på hva du tenker om det, men her har i hvert fall jeg satt opp et plankart på hva jeg tenker skal til for at jeg skal nå mine mål. Ja, det har vært den fjerde feitfrider. For meg så er kanskje det viktigste en frisk og en passende hest. Med det så mener jeg at den først og fremst skal være en sunn og frisk hest, og at den skal passe til det jeg ønsker å satse med. Og det er jo sprang som jeg vil satse på, og at det er en hest som også passer meg. Det som kommer litt etter der er veterinær, hovslager og fysioterapeut eller kiropraktor. De også føler jeg er en veldig stor og viktig del for at jeg og mine hester skal lykkes. Og det som også synes er veldig viktig, og grunnen til at jeg tar alle de sammen nå, er fordi jeg synes det er så viktig at man kan ha en rød tråd mellom alle disse fagpersonelle som man har på sin hest eller hester da. Det er sånne personer jeg snakker veldig mye med og så ønsker å diskutere en del ting med for å kunne optimalisere skoing, optimalisere fysioterapi, kiropraktor med trening og også veterinæren i forhold til hvis det er noen hester som har noen utfordringer og tilrettelegge det på en best mulig måte og at de igjen kan også snakke sammen. Så kommer vi til neste ting, struktur og kontinuitet. Det føler jeg er veldig viktig for min egen del. At har jeg bestemt meg for noe, så må jeg gjennomføre det. Hjelper ikke om det striregner, eller er masse snø, eller man er litt slapp eller sliten, eller sånn, fordi hestene trenger at man trener jevnlig, og jeg også trenger å holde ting ved like.
Så det å være litt beinhard der med seg selv, det synes jeg veldig viktig for min egen del. Videre ned på lista så kommer det noe annet som er så viktig for meg, og det er støtteapparat, det å ha nok tid og en ok økonomi. Det jeg kjenner på er at det er veldig viktig for meg å ha gode mennesker rundt meg som backer meg, støtter meg, motiverer meg opp- og nedturer. Når jeg driver stall også, så er det viktig for meg å ha venner og familie som kan hjelpe til. I tillegg så er det en utfordring å ha nok tid. Jeg har altså en annen jobb ved siden av, nettopp fordi jeg er avhengig av å ha den gode nok økonomien til å kunne holde på såpass aktivt som det jeg vil, da. Livsstil og motivasjon. Vi var litt inne på det i sted. Jeg er også heldig å ha så fine folk i livet mitt. De gir meg masse motivasjon, men noe som også gir meg motivasjon er å motivere andre, og da spesielt de støttespillerne. Noe som også gir meg motivasjon er å ha hyggelige ting å se frem til. Altså ikke nødvendigvis at alt er om hest, selv om hest er best. Så er det veldig gøy å kunne se frem til andre ting også. Og når det da gjelder det å gjøre andre ting, så er det viktig å prioritere det også. Men hvis det krasjer med noe annet hesterelatert, så er det det med selvdisciplin å kunne si nei. Og holde seg til planen. Når det gjelder det motivasjon, så er det jo også en fantastisk motivasjon når man oppnår suksess eller lykkes med det man jobber med. Når det gjelder livsstil, så har jeg mine utfordringer med hjertet, siden jeg har pacemaker og vært litt sånn styr med det. Så da er det viktig for meg å passe på at jeg har en ok livsstil, forhold til stress, nok søvn, tenk på hva jeg spiser og så videre. Kosthold og ernæring, det er også noe som er veldig viktig for både meg og hestene. Jeg har jo her også noen sånn ekstra greier jeg må ta hensyn til i forhold til hjertet. At jeg kan ikke spise eller drikke alt hva jeg vil når jeg vil. For eksempel en cola rett før stevnet startet er liksom skikkelig ikke bra for meg. Og med mye fysisk aktivitet så er liksom grønnsaker, det er alfa og omega for min del. Jeg spiser også kjøtt, men grønnsaker, det er liksom det jeg virkelig kjenner jeg trenger for å fungere en hel dag. En annen viktig ting for meg for at jeg skal nå mine mål i det hele store bildet, er variert trening for både meg og hestene. Jeg har mine skavanker som gjør at det er viktig for meg å trene litt styrke utenfor ridningen, og så er det viktig for hestene med variert trening, så de skal holde seg sunne og friske, og også mentalt. Og da har jeg spart det beste til slutt, trener. Trenerrollen for meg har på mange måter blitt mer og mer viktig. Det er veldig viktig for meg å ha en trener jeg kan diskutere med, også utenfor banen. Det setter jeg veldig høyt. Det er vel også derfor jeg også velger å videreutdanne meg, slik at jeg kan bli en bedre trener også på andre, når jeg er så bevisst på hva jeg selv trenger for å lykkes. Per nå har jeg endelig funnet to trenere til meg selv, en i dressur og en i sprang, som begge har en rød tråd i arbeidet vi jobber med. Og det gjør det liksom så mye bedre for både meg og hesten å jobbe strukturert i hverdagen. Altså, jeg kjenner jeg kunne ha snakket veldig mye lenger om alle disse punktene som er viktige for meg, og mine mål, og hva jeg tror jeg trenger for å lykkes og oppnå suksess. Men jeg må runde av her, så håper jeg at dere kanskje også finner litt motivasjon til å kartlegge det samme som jeg har gjort nå for dere selv også. Ja, så som dere da har fått litt inntrykk av, så mange av disse tingene går jo liksom litt i hverandre. Og det som også er litt interessant å tenke over, er at hvis en av disse tingene forsvinner ut, så blir liksom hele totalbildet mitt litt rotete. Så for eksempel har jeg en
veldig dårlig hovslager, så har jeg plutselig ikke noe frisk og passende hest lenger, og har ikke behov for treningsfasiliteter, og det er liksom mange av disse tingene som henger litt sammen, og det blir store konsekvenser hvis noen av de hovedpunktene detter ut. Så det er noe som er verdt å tenke over, så vi anbefaler alle å sette opp et sånt eget kart. Jeg ble selv litt overrasket over hvor mange punkter det faktisk var, fordi egentlig så tenkte jeg som i første omgang at det er vel ikke noe mer enn en 5-6-7 punkter, men det ble jo en del. Det er ikke lov å fnise sånn. Jeg bare klipper det, så det går bra. Jeg er så skikkelig med det. Hvor da? Skal jeg fortsette å filme? Filmer du først?